se bak. Jeg filmer. Jeg kan se det bak. Jeg kan se bak. Smil! Ok, nå redder vi rett på bygget. Hvor bra lys er det der? Ja. Det er sikkert. Å, herregud! Ok, kom, jeg filmer, kom. Hei, jeg filmer nå. Kom. Ja, jeg filmer. Du må prøve å race den der nede. Ok, men det er umulig å svinge. Kom. Men prøv railen, det er to røde pinner. Rail, bitch, bagger! Kom her! På en tid! Bravo! Jeg så ikke gjerne. Og så fikk jeg det på film. Åh, herregud. Jeg stupte! Nei, jo, jeg er litt vondt i armen. Sam, skal du hjelpe å løsne her? Det var ikke gøy for meg! Eller ikke meg! Eller var lykka meg! Herregud! Men Arnold så ikke noe sin mål! Det er nå en på. Arnold så du når jeg lå da? Ja, men... Herregud! Ja! Filmer det?